Her i The English College pågår deler av programmet under Olavsdagene i Roma. Seminarer, konserter, en byvandring og en festmesse inngår i programmet, og katolsk.no har snakket med arrangøren. Rammen kunne knapt ha vært vakrere. Her i The English College pågår seminaret som er den faglige delen av programmet under Olavsfestdagene den 14. til 16. oktober. Programmet i år står i musikkens tegn, og vi har som overskrift musikkens kraft. Og vi skal ha et seminar her i det engelske kollegium. Med musikk. Og da starter vi med en kollega av meg som er nevrolog i Bergen, Geir Olve Skjeie, som også er utdannet pianist, og som har forsket på forholdet mellom hjernen og musikk. Så han kommer til å ta for seg de mer biologiske aspektene ved musikk, hva musikken gjør med hjernen vår, og hvordan hjernen vår oppfatter musikk. Ja, hva gjør musikken med hjernen vår? Den gjør bare positive ting med hjernen vår, ifølge Geir Olve Skjeie, og det er jo noe vi alle kan gjenkjenne. Hvordan musikk vekker gode minner, hvordan musikk kan stimulere oss, hvordan musikk kan hjelpe oss til å slappe av hvis vi trenger det. Musikk kan hjelpe oss til å få energi, til å få opp humøret. Musikk har mange gode effekter på hjernen, og virker kanskje også foryngende og stimulerende på mange vis. Halleluja, halleluja. Sangeren Øyvind Ekelund tester akustikken foran høstens opptredener i Roma. Han er medlem av dette koret. Borg Vokal er knyttet til Domkirken i Fredrikstad og deltar i høst for tredje gang under Olavsdagene. Hva betyr det for deg og koret ditt å komme hit til Roma og opptre? Det er ingen tvil om at det er en fantastisk opplevelse for koret og for alle sangerne. Og veldig mye av den kirkemusikktradisjonen som vi er så glad i og blitt ganske gode til, kommer jo herfra, fra denne tradisjonen. Det er en stor opplevelse. Og så må jeg si en ting til, at på selve Olavsmessen i San Carlo al Corso, så synger vi jo også norsk fedrelandssalmen, for eksempel. Og jeg tror jeg kan si med sikkerhet at det er ingen av oss som synger den uten å ha klump i halsen. Man er aldri så nær som når man er fjern. Olavsfestdagene ble arrangert for første gang i 2007, og primus motor er Morten Selle. Styreformann i Venneforeningen for Sankt Olavs Altre her i kirken San Carlo al Corso. Hva er ideen bak dette arrangementet, Olavsdagene i Roma? Ideen er å sørge for at det skjer aktiviteter rundt Olavsalteret, slik at Olavsalteret fortsetter å kunne brukes av nordmenn som kommer og besøker her i Roma. Det er hovedideen bak disse dagene. Og så ønsker vi med disse dagene å belyse forskjellige aspekter, både ved Hellig Olav og ved Roma, forbindelsene mellom Roma og Norge, kirkehistoriske temaer, teologiske temaer, et bredt repertoar av forskjellige temaer som vi ønsker å belyse på forskjellige måter i disse dagene. Høydepunktet under arrangementet er festmessen den 16. oktober, årsdagen for Olav den Helliges kristne dåp. Festmessen for Hellig Olavs dåp og omvendelse er det helt sentrale i disse Olavsdagene, og uten denne messen så har det ikke vært noen Olavsdager i det hele tatt. Slik at festmessen er på en måte navet og det som er hele hovedpoenget egentlig med disse Olavsdagene.
Og festmessen er selvsagt åpen for alle uansett konfesjon og tro og tilhørighet. De første årene ble messen holdt her i Olavskapellet, men seremonien er blitt stadig mer populær, slik at hele kirkerommet nå tas i bruk, som her under fjorårets arrangement. Som vanlig så ledes eller feires messen av biskop Bernt, sammen med flere prester fra Norge, og i tillegg så er det ekstra stas at den engelske kardinal Arthur Roche kommer til å delta under årets festmesse. Olavsfestdagene er blitt en kjær tradisjon for mange. Men hva har arrangementet betydd for nordmenns forhold til Roma? Det har nok vært med på å bidra til at mange nordmenn har fått et enda dypere, enda tettere forhold til Roma. Og ikke minst at mange ser sammenhengen og forbindelseslinjene mellom Roma og Norge, at vi er en del av et større fellesskap, både historisk og kulturelt, samtidig som det er mange forskjeller. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.